Willy Krøgli. Ja. Første kandidat Senterpartiet Larvik. Ja. Hvorfor skal folk stemme på deg? Fordi at vi har et bra program. Rett og slett. Hva er det du brenner for? Hva er hovedsaken til Senterpartiet Larvik? Det er egentlig mange saker, men vi brenner jo for skole og omsorg, da. Og vi vil ikke sette de to tjenestene opp mot hverandre. Vi vil ikke sette barn og unge opp mot eldre når det gjelder tjenestetilbud. Og det er klart, vi kommer ikke utenom kommunens økonomi. Vi har et nøkternt program hvor vi vil følge sak for sak og se hva det koster oss økonomisk. Vi vil ikke være med på at vi får et underskudd i 2011 og året fremover som tilser at vi kommer i ROBEK, det såkalte konkursregisteret. Og det sier seg selv, når kommunens økonomi er så dårlig som den er, med reserver som er nesten lik null, så må vi rett og slett følge et budsjett. Da kan vi ikke ta de store sprangene økonomisk. For en som har vokst opp på bygda og vært med i 4H og litt nærmiljø forskjellige engasjement, kommer Senterpartiet Larvik til å stimulere distriktene, altså kvelde? Ja, helt klart. Helt klart. Det er jo saken til distriktene er jo saken til Senterpartiet. De tar vare på distriktene. Altså for eksempel så mener vi at bussforbindelse da på øst- og vestsida av loven fra Bommestad og nordover, det må det gjøres noe med. Det er jo snart bare skolebussene som fungerer, blant annet på østsida. Her ute i Brunnanes har du noe? Ja, vi er jo for jordvern, og det gjelder jo hele kommunen. Altså vi vil ta vare på dyrka mark for kommende generasjoner, og også dyrkbar mark, altså mark som er lett å bryte opp til dyrka jord. Vi må ta vare på den matjorda vi har for å ivareta matvaresikkerheten. Og vi mener også at sånn som kornåkrene og grønnsaksdyrkerne i blant annet Brunnanes, da, som det hevder, det må vi ta vare på for fremtiden, sånn at vi ikke får noe mindre areal. Vi bor i et feriedistrikt her ute, og vi har masse turister, og allemannsretten begynner å bli ganske trua i strandsona vår. Ja. Hvor står Senterpartiet når det gjelder det? Vi står for bevaring av strandsona. Helt klart, punkt og problem. Og allemannsretten? Ja, det gjør vi. Da ønsker jeg et godt valg, Willy Krøgli. Jo, takk.